Denne videoen er kun en veiledning for arbeidsskrittene og erstatter ikke monterings- og bruksanvisningen. Vennligst les monterings- og bruksanvisningen nøye før arbeidet starter. Ta spesielt hensyn til sikkerhetsinstruksjonene. Først må tilhengeren bli sikret, slik at den ikke kan begynne å trille. Det anbefales å utføre arbeid på en løftebok. En håndbremsspak med stor dødgang som her til høyre bilde, eller som har en friløpslengde med mer enn 50 mm, ingen parallell utjevningsmekanisme eller har dårlig funksjon, kan være tegn på slitasje på hjulbremsen eller et dårlig justert overføringsenhet. For å oppnå korrekt bremseeffekt og for å unngå slitasje på komponentene, som for eksempel på støtdemperen, må bremsene med jevne mellomrom bli justert eller festes. Blokker hjulbremsens dreiekamskive ved å stikke en 3,8 mm dor fra yttersiden og gjennom stikkboringen. Deretter strammes justeringsbolten på baksiden av bremsen til det hindrer roteringen av hjulet. Skru deretter justeringsbolten ca. 1,5 omdreining tilbake til ingen bremseeffekt er til stede når hjulet dreves fremover. Etter å ha justert alle hjulbremsene, kontrollerer justeringen for bremseutjevning ved å betjene holdebremsen et par ganger. En vinkelrett og parallell posisjon på utjevningsspaken til bremsestaget viser at bremsene er blitt korrekt justert. Er utjevningsmekanismene fremdeles skjev, må bremsene bli etterjustert. Nå er det også viktig å etterstille bremsestaget. Frigjør håndbremsspaken, dra i trekkstangen til forbindelsesanordningen helt ut til kanten. Stram til kontramutterne helt til reverseringsspaken på styreenheten ligger uten spill eller dødgang til trekkstangen. Stram til kontramutterne samtidig som bremsestaget holdes i riktig posisjon.